I går vedtok Høyre, Venstre, KrF og Fremskrittspartiet i Tromsø kommune å gi byrådet fullmakt til å konkurranseutsette og privatisere all kommunal virksomhet. Og når jo Alfhild Yttergård og jeg blir gitt skryt av fagforeningen i kommunen for at vi ikke hverken privatiserte eller konkurranseutsatte, så er det jo selvfølgelig hyggelig det også å få skryt fra de ansatte i kommunen. Men vi kom ikke på tanken engang at vi skulle ta oss og gjøre det. Her er så ungelig. Ordfører, det er helt klart at det i fremtidens Tromsø under borgerlig styre vil finne sted privatisering. Helt klart. Ingen må tro noe annet. Og det vil finnes det konkurranseutsetting. Er det ingenting imot å privatisere kinoen? Og der står det følgende. Kommunestyret gir byrådet selv fullmakt til å innføre kontraktsutsetting og kontraktskompetanse i inntil kroner 75 millioner per år per kontrakt. Herunder fritt brukervalg på de oppgaveområder byrådet finner hensiktsmessig. Jeg skjønner ikke problemet i og for seg, ordfører. Det skapes en veldig støy. En veldig støy om egentlig ingenting. Slik, og det betyr i praksis det at all myndighetsutøvelse ligger på kommunen sin hånd. Ordfører, jeg synes jo alvorlighetsgraden i det vi ser nå vises tydeligast når gruppelederen for det største posisjonspartiet må understreke at myndighetsutøvelsen ikke skal konkurranseutsettes. Altså han må understreke at myndighetsutøvelsen ikke skal konkurranseutsettes. Det sier noe om altså, hvor altomfattende dette forslaget her er. Som vi har i tankene, ikke skal konkurranseutsettes, må jeg si at uten at vi har diskutert dette i prinsipielt, så må jeg si at grunnskoledelen vil jo være en sak som personen vil være veldig forsiktig med å konkurranseutsette, men det er ikke dermed sagt at det er noen katolsk sak på det området der. Meningen, og hele hensikten, det er det at kommunen skal ha et kontrollsystem som gjør at man hele tiden har en evaluering og en kontroll på at det som settes ut og det som konkurranseutsettes, at det virkelig leveres i henhold til de kvalitetsstandardene som kommunen setter. Og så skal de nå bygge opp en situasjon der vi må ha et helt nytt sjekt av byråkrater for å skrive anbud, kontrollere anbud, ha tilsyn med anbud. Altså, hvor mye folk skal vi ha til å flytte papir? Så bruker man jo privatisering og konkurranseutsetting om en annen. Men det som antageligvis er korrekt her, det er at når det gjelder ikke lovpålagte oppgaver, så kan vi antageligvis prate om privatisering. Men de som er lovpålagt, der snakker vi om konkurranseutsetting. Når du konkurranseutsetter, så har du helt rett. En kommunal enhet kan delta i konkurransen. Det kan du kanskje ikke hvis du privatiserer. Kanskje det er forskjell. Og jeg er glad for det, for jeg tror de kommunale enhetene ofte vil vinne. Hvis de reduserer lønningen sine i helse- og omsorgssektoren til privat nivå. Tariffen er altså sånn at en helsefagarbeider tjener 286 000 kroner i kommunen, i startlønn, under tariffen til NHO Service 239 000 kroner. Det er en ganske betydelig forskjell. Og det er det som eventuelt er innsparingen. Det er det som eventuelt er profitten til de private. Det er forskjellen i lønn mellom det private og det offentlige. Men jeg tror ikke at det offentlige tjener så mye penger på dette her. Hvis vi ser litt rundt oss, så er det faktisk sånn at trenden i Europa, i europeiske kommuner nå, er at man rekommunaliserer tjenester som har vært konkurranseutsatt. Man tar tilbake kontraktene og vil ha tjenestene i egen regi. I Danmark kom det for et par uker siden en rapport fra anvendt kommunalforskning som viser at det finnes ingen generell gevinst av å konkurranseutsette. Danmark og Sverige har konkurranseutsatt massivt mye mer enn Norge. Nei, hvorfor skal man da gjøre det? Det må være noen andre interesser man er interessert i å ivareta. Ordfører, jeg tror årsaken til at vi ikke skal ha hver enkelt sånn sak opp i kommunestyret, det har vi sett i dag. Det lar seg altså ikke gjøre. Det blir et rotteres uten like. Og det som vi ber om, alt vi ber om, det er at vi skal få se hvordan dere skal konkurranseutsette, hvordan det skal effektivisere, heve kvaliteten, øke valgfriheten, sikre de ansattes lønns og pensjoner, og alt det her til en lavere pris enn i dag. Jeg tror ikke at det vedtaket som sannsynligvis kommer til å bli fattet i dag er lovlig. Jeg tror ikke det er i tråd med kommuneloven at man skal gi så store
innrømmelser til et byråd. Vi står i dag overfor et rent ideologisk eksperiment fra de borgerlige partiene. De som stemmer for dette viser stemmetegn, de andre forholder seg ro. Her stemmes. Da skal det bli 25. Ja, det ble 25. Da saken om konkurranse i Troms kommune vedtatt med 25 stemmer.